Selv om jeg for eksempel springer, eller så kan hun plutselig dukke opp i tankene. Jeg drømmer om at en dag hun skal komme og se hvordan jeg har det. Hun ble funnet i en pappesja i en liten landsby i Sør-Kina. Endelig skulle vi få en liten jente som vi hadde ventet så lenge på. Men det skjedde noe helt spesielt når vi kom til Kina. There she is. New mommy, she's going to go get her. Yeah, we're going to take care of you for the rest of your life. Det var ren og skjær tilfeldighet som gjorde at vi treffte på deg fra Amerika. Jeg sier jo alltid at det er skjebnen. I just couldn't believe it. I was in shock. I really did not know what to do at that moment. Det var tydelig at dette skulle forbli en godt bevart hemmelighet. China said they're not twins. So of course you think, oh, maybe I'm imagining this. Maybe they don't really look that much alike. What do you think about DNA testing? Hva skjer nå? Vi tenkte jo på at de ville få to vidt forskjellige liv. Fortalte du Alexandra at du har en tvillingsøster i Amerika. De won't grow up together. They won't really know what it's like to be together. Jeg tenker på Mia hver kveld, fordi jeg savner veldig mye. Og jeg er veldig glad i henne. Ja. Jeg elsker deg. I love you 5,000.